Det blir etablert veldig mange konstellasjoner innenfor havvind for tida. De vil ikke lykkes hvis ikke de klarer å utvikle bedre løsninger og tilby bedre løsninger enn dagens. Og for å gjøre det, så må de ut og snakke med kundene internasjonalt og finne ut hvor en kan bidra med norsk kompetanse og teknologi for å gjøre den næringen mer konkurransedyktig. Sånn som Shoreline og Imenco allerede har gjort. Jeg er Ole-Erik Westøl Endrun. Jeg er daglig leder og grunnlegger i Shoreline. Vi er et software- og service-selskap her i Stavanger som bygger en plattform for å utvikle, bygge og drifte havvindparker effektivt. Vi fikk tak i veldig mye kunnskap og kontaktnettverk ute i verden fordi vi hadde et internasjonalt fokus fra dag 1. Bransjen er internasjonal. Den er i øst, og den er i vest og den er i Europa. Så for oss var det enormt viktig å ha det nettverket og allerede begynne å bygge selskapet globalt i første sparetak. Da. Rollen til utekontorene for oss er jo det å være tett på markedene. Da. Så for oss har det vært viktig å ha utekontorer for å kunne rett og slett ansette de flinke folkene der ute. Her i Spania skal de bygge ut 3 gigawatt med flytende havvind innen 2030. Norske aktører må posisjonere seg nå for å ta del i disse mulighetene. Her i Sør-Korea er 3 norske utbyggere av havvind godt i gang med bidrag til landets 12 gigawatt målsetning innen 2030. Norsk teknologi og løsninger er etterspurt i leverandørkjeden. Her i Frankrike skal de bygge 50 havvindparker innen 2050. Dette gir store eksportmuligheter til norske bedrifter. Her på USAs nordøstkyst trengs det utenlandskompetanse når det nå skal investeres over 150 milliarder dollar i utvinningen av havvind. Så norsk leverandørindustri har kjempestore muligheter til å vinne store kontrakter her. Veksten i havvind og flytende havvind og andre bransjer som det, tror jeg jo det er et eksepsjonelt stort potensial for norske selskaper. Vi har en kompetanse her som er unik og bra, og vi er flinke på å få det til i den typen miljø. Så jeg tror dette blir veldig, veldig spennende å følge med på fremover. Mitt navn er Geir Egil Østebøvik. Jeg er styreformann og eier av Imenco, og vi leverer smartløsninger til den maritime industrien. Vi i Imenco har vært i olje og gass hele siste starten i 1979, og hadde tenkt å være det ganske lenge. I 2014-2015 så fikk vi en dramatisk oljeprisfall, og det halverte omsetningen vår. Da fant vi ut at vi måtte inn i nye markeder i tillegg til olje og gass, og enda på akvakultur og offshore vind som de 2 nye satsingsområdene våre. Mange av de reisene vi har vært på har vært sammen med Innovasjon Norge og Norweb, og de har ledet oss ofte til gode kontakter. Vi bruker også Innovasjon Norge til å være med og finansiere satsingen vår. Imenco har alltid vært et utviklingsselskap, og blant annet i fjor så vi hadde utviklingskostnader på 25 millioner, og mye av de er støttet av Innovasjon Norge gjennom SkatteFUNN. Vi i Innovasjon Norge, vi er klare til å bidra. Kontorene våre ute i verden kan avdekke helt konkrete anbud og behov. Og vi kan gjøre bedriftene reiseklare ut i verden og eventuelt finansiere nødvendige utviklingsprosjekt. Men det må satse ute først. For hvis ikke det møter konkurrentene dere ute nå, så vil det treffe de hjemme senere.